Alt her. Ja. Jeg synes du har teskje. Jeg vet ikke om jeg får etterpå. Karen er jo med, men hun blir ikke med på alt. Men jeg skal prøve å gå gjennom alt så godt som mulig. Jeg skal begynne med vi har ikke sånn mel og sånn her, så jeg tok med fra Stavanger oppi en passe. Her er det mel. Vi ser det. Okay. Nå skal jeg ta en teskje med mel. Hva tar du? Ikke. Ok, det var da mel. Det var ikke godt. Og så kommer vi videre til sukker. Det hadde vi ikke engang, men vi hadde kjøpt. Men jeg tok med hjemmefra, så vi tar det. Så har vi en liten teskje med sukker. Jo, svelger eller noe, skulle du si. Her er kanel. Alle sier det er ekkelt, men jeg synes det lukter godt. Det var veldig litt. Kanel, Karen ser om de ser det. Det brenner. Nå skal jeg blande melk med den brusen her da. Ok. Ta melk først. Ok, nå skal jeg trykke dette her. Ja, det er litt grann. Jeg har ikke lyst på det helt tatt. Jeg vil ikke drikke opp hele dette, men Jeg følte at i midten er ikke så veldig spennende, men toppen, men det var veldig godt. det var ikke godt. Ja, nå skal vi ha stappet flest mulig marshmallows inn som mulig. Det er ikke bra.